I 2016 ble over 8000 personer uttransportert fra Norge. Mannen min Arlen var en av dem, sammen med datteren vår Eliane og meg Camilla. Men hjemmelandet vår ville ikke ta imot oss. Da vi skulle hentes tilbake til Norge, gikk alt galt. Så vi gikk til flyet. På venstre side det var Camilla. I hånden min også på høyre side det var Eliane. Det var kanskje 5-7 meter til flyet. Og så plutselig denne grensepoliti, denne kirgispoliti, han tok Arlen sånn, og så sa, men stopp, vi må stoppe deg, fordi vi må sjekke deg igjen. Så jeg sa til Camilla og sa, ok, dere flyr. Alt blir ok, jeg kommer litt senere. Jeg sa, Arlen, please, nei, kom, du må gå med oss. Han sa, ok, de må bare sjekke meg. Gå med Eliane. Og så han begynte å grine, fordi han var litt sånn. Han sa, gå! Han bare roper på meg, gå! Det er snart 4 år siden jeg og Eliane måtte forlate Arlen på flyplassen i Kirgisistan. Vafler! Noen uker etter at vi kom hjem, fødte jeg sønnen vår, Aron. Så Arlen, pappa, Camilla, mamma, Eliana, Aron, Tommy og Jeanette. Dette er familien min, som jeg elsker overalt på jorda. Vi er en helt vanlig familie som liker å tulle og tøyse, danse og kose oss. Men hver dag spør Aron om når han skal få møte pappaen sin. Og hver kveld legger barnet seg uten godnattklem fra pappa. Men Aron og Elianes pappa kan ikke klemme barna sine. Han bor ufrivillig på flyplassen i Kirgisistan. Denne historien handler om vår kamp for å få ham hjem. Утренний марафет в общественном туалете, сон на неудобных креслах в зале ожидания, из еды, фастфуд до бутерброды. Быть застрявших в аэропорту действительно схож, будь то киношный персонаж или реальный человек. Вот только романтики в такой жизни куда меньше, чем кажется после просмотра фильма, уверен Арлен Хадаа. Маме говорю, мам, знаешь, чего я сейчас больше всего хочу? Мама говорит, чего? Я говорю, просто вот так раздеться и лечь, говорю, на кровать. В терминале аэропорта Арлен живет больше 2 месяцев. 19 января его депортировали из Москвы. Предшествовала этому длинная и запутанная история, которая могла бы стать сюжетом целого сериала. Жил и рос Арлен в Кыргызстане, но ни один из родителей не был гражданином страны. Вместе с матерью пытались не раз получить гражданство, постоянно приходил отказ. Prøver å få litt oversikt her, om jeg kan se noe her. Ja, veldig bra. Vi klarer bare ikke fatte og forstå at ikke norske myndigheter har et ansvar rett og slett foran, og i og med at det er de som har satt han i den situasjonen og transportert han ut, selv om han har sagt at han er statsløs. Ja, han har sagt det, men det betyr jo ikke at det stemmer. Nei, men det er jo litt rart når resten av familien har fått opphold av den grunn. Det er jo det som er så utrolig merkelig. Jeg har bodd i Norge i 10 år nå, men jeg har ikke oppholdstillatelse.
Og derfor har jeg ikke lov til å jobbe. Men jeg kan jobbe frivillig, uten lønn. Jeg elsker å jobbe på kaféen i kirka. Alle jobber frivillig her. Det kaffemokka med, eller skal dere sitte her? Med? Selv om vi ikke har oppholdstillatelse, får heldigvis Eliana lov til å gå på skolen. Aron tar med meg på jobb. Hei, Aron. Я лодя купить. Да, ты хочешь купить? О, все хорошо? Ой, skal du ta glass? Окей. Что, папа тебе звонил? Hallo? Hallo? Det noen hjemme? Nei, hei! Det var Katrine som skaffet meg jobben på kaféen. Hun er blitt en god venn, nesten som en bonusmor for meg. Hun har bestemt seg for å hjelpe oss med å få Arlen hjem. Ok, skal du ringe til pappa? Ringe selv heller. Ja. Jeg på en måte, ja, Camilla sin venn oppi det, men følger hun i alle disse prosessene. Fordi at jeg ser at det er utfordrende for henne og vanskelig. Og fordi jeg har en datter selv som er like gammel, og vet hvor heldig hun har vært som har på en måte kommet til livet og til familie og sted og hatt en helt annen oppvekst. Så er det nydelig å få lov til å være med og hjelpe. Hallo. Hei du. Jeg tenkte bare jeg skulle ha en liten prat med deg. For nå ringte PU bare for å høre litt oppdatering i og med at jeg hadde ringt de for 1,5 uke siden i saken. Jeg ønsket bare å høre om det hadde skjedd noe mer. For sånn som jeg fikk opplevelsen av når jeg ringte de, så ville de ta kontakt med UNE, og de ville gjøre litt undersøkelser. Okay. Og så sier hun bare nei, det er jo ikke noen endringer i statusen. Og så sier hun samtidig ja, for han må jo skaffe sine papirer først. Så sier jeg ja, men han kan ikke skaffe noen papirer. Alt handler om å ha riktige papirer. Jeg har heldigvis mine papirer i orden. Jeg er kirgisisk statsborger og kom til Norge med kirgisisk pass. Arlens foreldre hadde også pass, sovjetiske pass. Men alle problemene startet i 1991, da Sovjetunionen ble oppløst. Det var en kaotisk periode, hvor mange 100.000 mennesker ble statsløse. Dette var også en vanskelig periode for Arlens familie, og foreldrene skilte lag. Pappaen dro tilbake til hjemmelandet sitt, Mongolia. Arlen har ikke sett ham siden. Min svigermor har oppdratt de 3 barna sine helt alene. Jeg kaller henne også faktisk for mamma. Jeg vet ikke hva vi skulle gjort uten henne. Da hun ble alene, tok svigermor barna sine med seg tilbake til sin hjemmeby Tokmok, i den nye staten Kirgisistan. Det var mye nasjonalisme og korrupsjon i landet. Det var ikke lett for en skilt alenemor med utenlandsk etternavn. Når jeg kom til Kirgisistan, jeg kom til politisk stasjon med min pass. De sett, og de begynte. Hvorfor du gifte seg med Mongolien, fordi det min etternavn hadde. Og det masse tingene, og det jeg vil ikke huske dette her. Svigermor kjempet i 11 år for å få statsborgerskap
til seg selv og barna sine i hjemmelandet. Hele tiden fikk hun nei. De beskyldte henne for å være spion og landforræder. De lokale myndighetene i Tokmak gjorde livet veldig vanskelig for henne og barna. Til slutt sendte hun en klage til presidentens kontor. Jeg fått svar. Ja, vi får din klage, ja. Vi skal tenke. Jeg var så sint. De skal tenke. Mine foreldre, kirgiser. Foreldre av mine foreldre, kirgiser. Alle kirgiser. Og jeg er født i Kirgisistan, og jeg kan ikke få Kirgisistan-borgerskap. Hva er dette? Jeg var så sint. Jeg er helt alene her. Absolutt ingenting å gjøre. Så jeg skal spise mat nå. Etter kanskje jeg skal ringe til familien min. Og så kanskje jeg skal se den filmen, på grunn av det kommer kveldstid. Etter skal jeg sove. Så det går sånn hele dager. Mens flyktningkonvensjonen jo har fått mye omtale og er gjennomført i lovverk i mange land, inkludert i Norge, og har vært det i ganske mange år, så er det ganske sånn bemerkelsesverdig hvor lite kunnskap det har vært om statsløshetskonvensjonen, som også er en FN-konvensjon. En av måtene som statsløshet oppstår på, det er jo ved når stater oppløses. Så når Sovjetunionen, da, som egentlig var en stat, ble oppløst, og det ble dannet det var rundt et 20-talls stater, så blir det jo da opp til den enkelte stat egentlig da, å regulere hvem blir statsborger i den nye staten. Som statsløse i Kirgisistan hadde svigermor og barna ingen rettigheter. De hadde ikke stemmerett, kunne ikke ta utdanning, jobbe, åpne konto eller kjøpe bolig. De hadde ingen fremtid der. I 2007 flyktet svigermor. Hun og de 2 yngste barna fikk opphold på humanitær grunnlag i Norge. Da Arlen kom hit 4 år senere, sammen med meg, trodde vi at familien endelig kunne få en fremtid sammen. Jeg husker at vi var fulle av håp. Vi fikk vår første barn, Eliana. Vi ville ta utdannelse, jobbe, leve et vanlig familieliv. Men selv om Arlens familie hadde fått opphold i Norge fordi de var statsløse, ble vår asylsøknad avvist. Uansett hva vi prøvde på, fikk vi nei. Når var det han ble uttransportert? 2016. Datoen skal vi se, har vi her. 2016, 21. november. Ja, 2016. Skal vi se. Ja, sånn. Det står klagene ble uttransportert til Kirgisistan. Ja, 21.11.2016. Ja. Ja. i 2016. Jeg kan aldri glemme den dagen. Ingen i familien min kan glemme den dagen. Det er en søndag, det var som vanlig søndag for oss. Så vi var på vei til menighet. Så vi satte oss i bilen, det var jeg, kona mi Camilla, datteren Eliana og broren Zoe. Da vi hadde kjørt nesten 100 meter hjemmefra, stoppet en bil foran oss, og 2 politimenn kom ut. Hjertet begynte å banke, og så tenker jeg ok, men jeg kan jo bare kjøre tilbake hvis det er et eller annet som skjer foran meg, siden politiet står her, ikke sant? Så ser jeg bak, og så er det 2 biler som kommer og blokkerer veien ut tilbake.
Så tenker jeg, ok, da de etter oss, og da det nok at de heter Erlend og Camilla. Det var oss de var ute etter. Når jeg tenker tilbake, husker jeg at jeg la merke til at det ofte sto fremmede biler parkert utenfor huset som hele familien bodde i. Jeg forstod det ikke da, men jeg tror politiet fulgte med på oss. De visste i alle fall at vi pleide å dra i kirka på søndag for middag. Det var mange politibiler der. Erlend ble flyttet over en av dem, mens jeg skulle dra hjem for å pakke. Jeg hadde en datter på 5 år. Jeg var gravid i uke 37, og jeg ante ikke hvor vi skulle og hva jeg skulle pakke for. Jeg var livredd. Hele familien var redde. Jeg husker at jeg gikk bort til den ene politimannen, og så sa jeg, vet du hvor de skal? Nå blir de sendt ut, eller hva er det som skjer? For egentlig så regnet jeg med at de ikke skulle bli sendt ut, siden hun var såpass, hun var jo høygravid. Og så sa han, nei, det kan jeg ikke si, tror han sa. Men så hørte jeg hun andre, mens Camilla pakka, så sa hun, trenger ikke ta med så mye, vi skal bare ta en tur til Oslo. Og da ble jeg på en måte lettet, men så følte jeg hvorfor skulle alle de komme hvis de bare skal ha en tur til Oslo. Det var litt spesielt. Jeg vet ikke hva skjedde med meg. Jeg var så rolig. Jeg tenkte ingenting. Jeg bare sa til Camilla, rolig. Ikke bekymre, ikke. Helt blir ok. Du skal bare reise til Oslo og tilbake. Og du skal føde her. Den nye baby, vi venter her. Så husker jeg at når de dro, så var det bare skikkelig kaos hjemme. Etter mye venting ble vi satt på et fly til Oslo, og kjørte vi videre til utlendingsinternatet på Trandum. Vi følte oss som kriminelle. Forbrytelsen vår var at vi bodde i Norge uten oppholdstillatelse. Men hvor skulle vi dra? Jeg er den eneste i familien som har pass. Både Erlend og Eliane er statsløse. Vi følte at vi ble satt i fengsel. Det er jo viktig prinsipielt at det er jo ikke en straff. Det å bli plassert på Trandum, det er en administrativ beslutning, og man er ikke kriminell selv om man sitter der. Men når man sitter der, så oppleves det absolutt som et fengsel. Når man besøker Trandum, så ser det ut som et fengsel, og det er ingen tvil om at for alle praktiske formål så er det et fengsel. Eliane var bare 5 år, full av liv og glede. Hun drømte om å bli politi når hun ble stor. Denne kvelden ble dørene låst bak henne av vakter i uniformer. Terskelen for å fengsle barn skal være ekstremt høy, og norske myndigheter gjorde feil. De hadde en feilaktig praksis. Altså barn opplever selvfølgelig at det er sånn fryktelig belastende og skremmende. Også fordi de da er sammen med foreldre som i veldig mange tilfeller er livredde for hva som blir konsekvensene. Selvfølgelig var vi redde, og vi visste ikke hva som skulle skje med oss. Etter en urolig natt kom en politibetjent for å snakke med oss. Så jeg spurte henne hvor lenge vi skal sitte her, og hva som skjer. Og så hun sa at du vet ikke hvorfor du sitter her, hva venter du på? Jeg sa nei, dere skal fly til Kyrgyzstan nesten 1-2 timer. Jeg sa hvorfor? Så hun sa, var det ingen som sa til dere at dere skal deporteres? Jeg sa nei. Kan dere ikke se, vi har ikke noen klær eller noen bagasjer.
De sa bare vi kommer til 1-2 dager for rutiner for noen intervju eller noe for sånt. Så hun sa nei, dere skal deporteres. We are now preparing for departure. Select flight mode on your mobile phone and all other electronic devices. Place your cabin baggage either under the seat. Flyturen til Kirgisistan føltes uendelig. Det var vanskelig å sitte så lenge med en høy gravid mage. Jeg klarte ikke å spise eller sove. De 5 politibetjentene som fulgte oss var snille, men kunne ikke hjelpe oss. De gjorde bare jobben sin. Da vi landet i hovedstaden Bishkek, tenkte jeg på stellebordet og klærne som svigermor hadde kjøpt på Finn til den nye babyen vår. Når vi kom ut fra flyet, så når vi kom inn i den grensen, så de norsk politimenn, de bare kommet, så de bare sa at de som deportert fra Norge, de ga til dem den papirer som de hadde med seg. Så gikk det ut. Jeg så ikke dem. Så da kom det grensevakten fra Kirgisistan. Og de sa, ok, hva heter du? Hvordan kommer du fra? Hvor din passport? Mye spørsmål. Jeg sa, jeg har ikke noen passport. Jeg er ikke statsborger av Kirgisistan. Jeg vet ikke hvorfor jeg er kommet her. Jeg skjønner ikke hva egentlig skjer. Arlene og Eliana slapp ikke inn i Kirgisistan. Ingen visste hva de skulle gjøre med oss. Etter en stund fikk vi et lite rom med en sofa. Vi var kalde, slitne og sultne, og vi følte oss forlatt. Eliana forstod heldigvis ikke så mye av det som skjedde. Når vi sittet på denne rommet, hun sa at pappa, jeg vil sove, men jeg kan ikke. Beklager. Så jeg tok henne til hånden min, sittet på den sofaen, og så ta min jakke, og så sittet sånn. Men det var veldig tungt å se på den. Så, og også at du kan ikke gjøre ingenting i den situasjonen. Det var helt uvirkelig. Bare 2 dager tidligere hadde vi gledet oss til at vi snart skulle bli en familie på 4. Nå var vi glade da vi fikk en seng til Eliana. Norske myndigheter må ha innsett at de gjorde en feil da de utviste oss. For etter 3 døgn kom norsk politi til flyplassen for å hente oss tilbake. Vi var så glad. Vi tenkte at nå var marerittet over. Men dette var bare begynnelsen. – 25. november 2016. Den dagen knuste hjertet mitt. Den dagen måtte jeg reise tilbake til Norge uten min beste venn, min store kjærlighet og mine barns far. Familie og venner jublet da de tok imot Eliane og meg på Kjevik, men ingen av oss visste noe om kampen som lå foran oss. Kampen for å bli Norge. Kampen for å få Arlen hjem. På vei inn i flyet så kommer kirgistanske myndigheter etter de, tar tak i Arlen, holder han tilbake, sier de må sjekke mer av hans papirer.
Og det ble en stor sak, og flyet må holdes igjen, og masse styr hvor de norske politifolka prøver å finne ut av saken der og da for å få han med seg. Men får han ikke med. Og så viser det seg sånn i kulissene at det er utpressing av mor og penger for Arlene og en del sånne ting. Det ender med at de politimennene som ble igjen med han reiser fra han, og han har nå blitt værende i landet i totalt 3 år. I 2 år prøvde han å lytte til norske myndigheter og kirgistanske myndigheter hva han trengte av dokumentasjon for å bli gjenforent med familien sin. Og på en måte alt bare stoppet opp. Det var ikke nok papirer på det var ikke nok papirer på det. Og så endte det med at han hjelper han i passavdelingen i Kirgisistan med falskt dokument, falskt utreisepass, for å hjelpe han bare tilbake igjen til Norge. Så blir det oppdaget i Moskva, og så kommer han ikke inn der og blir sendt tilbake igjen. Og nå har han levd på flyplassen i 14 måneder. Ja. Ingen hadde trodd at han skulle bli så lenge på flyplassen. 1 dag til, tenker vi. Han klarer 1 dag til. Men dagene blir til uker, uker til måneder, og måneder er blitt til år. Transittsonen er Arlens hjem nå, og de ansatte der er vennen hans. Så jeg har fått kjøpt litt mat til nå, som skal spise litt etter hvert. Svigermor setter inn penger på bankkortet hans. Han lever på flyplassmat og får hjelp av vaktene hvis han trenger noe spesielt. Telefonen er hans eneste kontakt med verden utenfor. Med den lager han også små filmer for å vise oss litt av hverdagen sin. Så noen ganger bare kommer hit og bare sitter her for å få noen solstråler, som dere kan si. Det her var en drøm. Komme hjem og bli med familien min, med barnet min. Det eneste hva jeg vil. Og så selvfølgelig det å bare fortsette å leve. Det eneste jeg vil. Fordi nå jeg føler at mitt liv står i pause i hele nesten 4 år. Nå skal jeg synge sangen som venninna mi lagde. Til deg, pappa. Okay. Du på mange mil av gårde, selv om du er trist og lei, så kan du komme til meg, så kan jeg hjelpe deg. Mange mil av gårde, mange mil av gårde. Det var en dag jeg var hjemme hos venninna mi, så ville vi lage sang, men vi prøvde. Men så kom vi ikke på noen, så kom hun på hva sangen skulle hete. Og så syntes jeg at det var en god idé, så sa jeg sånn, vi kan jo lage den sangen til pappa, siden han bor jo mange mil av gårde akkurat nå, så da bestemte vi oss for at det skulle være til faren min. Tusen takk. Сегодня школа.
har det endelig skjedd noe. Noe stort. Jeg og barna har fått midlertidig opphold i Norge. Det er mye som må gjøres ennå, men vi er i gang. Stek for stek. Det er nesten som de som er kjøret. Og det er så spennende å være med på denne reisa, og denne dagen her er jo helt herlig. Nå begynner ting også å bli litt på plass, men fremdeles så har vi en jobb å gjøre. Så nå det er spennende å se hvordan vi klarer å få det til videre i forhold til Arlene og situasjonen hans. Det er en helt spesiell sak, så det er så viktig at vi vet alt og ha det egentlig skriftlig, det som de sier at vi må gjøre. Alle våre veiledere er opptatt. Køen betjenes nå av 1 veiledere. Du står som nummer 2 i køen. Da kan vi ta litt kaffe. Katrine betyr veldig mye for meg. Vi hadde kjempet i 3 år for å få Arlene hjem, men vi kom ingen vei. Vi holdt på å miste alt håp. Da kom Katrine inn i våre liv, og vi har fått ny håp. I kirka på Flekkerøy leder hun en støttegruppe som hjelper oss med økonomisk og praktisk støtte. Det er ikke først og fremst en sak, ikke sant? Men det handler om mennesker som vi har blitt kjent med, og en liten familie som vi har blitt glad i, da, som vi gjerne vil være med og slå ring rundt. Jeg tenker at nå er vi på en måte mange skritt nærmere. En ting er jo at Camilla og barna nå har fått opphold. Og så er det jo i forhold til Arlene, så tenker jeg det er jo fremdeles veldig, veldig mye rart i papirene, i saksgangen, som vi nå har fått dykke inn i og bare se mer av. Men samtidig har både meg og Camilla og advokaten hatt noen gode samtaler med PU den siste uka, og hvor vi øyner et håp om at det kunne løse seg, uten å måtte stevne staten og systemet og kjøre hele rettsapparatet. Мы здесь с Катриной сидим. Hei, Arlene! God morgen! God morgen. I like måte. Nå ringer vi deg for å høre hva som skjedde når du var der nede de 2 første åra. Hvilke veier du prøvde å komme tilbake igjen hit på. Hva fikk du av råd den gangen av norske myndigheter for å komme tilbake igjen hit? Fikk du noe råd av advokat eller noen myndigheter her hva du skulle gjøre for å komme tilbake igjen til Norge? Mener du her i Kyrgyzstan? Ja, Eller, mens du var der nede. nei. Første turen når jeg kom her, når jeg var der, jeg bare prøvde det er litt vanskelig å snakke norsk. Ja. Det går greit, du er så flink. Hvis ikke bruker vi Camilla som tolk. Du er så flink. På engelsk det er som proof. Bevis? Ja, bevis. Ja, bevis. Ja. Ja. Prøvde å bevise at jeg ikke var statsborger av Kyrgyzstan, som de for eksempel går inn. Det var en stor jobb å skaffe dokumentasjon, for i Kirgisistan er det veldig mye byråkrati. Men til slutt hadde han alle papirene norske myndigheter ba om. Så vi ga ham
dem en bekreftelse. Ikke ett bekreftelse, det var mye bekreftelse fra mye departementer. Men uansett, de tror at, jeg vet ikke hvorfor, etterpå de ga meg negativt svar. Det virker som om norske myndigheter har glemt Erlend. I starten prøvde de å få han hjem, men så ble det stille. Og nå er alt blitt så komplisert. I Kirgisistan kan det meste løses ved penger. Da vi ble deportert, kom svigermor etter for å hjelpe oss. Hun ble presset til å betale $600 til grensepolitiet for å få Erlend ut av flyplassen. Da trodde vi at han skulle få reisedokumenter og flybilletter fra Norge om 2-3 dager. Det gikk 2 år, og alt han fikk var krav om dokumentasjon på at han var statsløs. Å dra tilbake for å leve som statsløs i Kirgisistan igjen er ikke et alternativ for Erlend. Han føler seg tryggere på flyplassen, men han er redd for hva som vil skje hvis han blir syk eller smittet av korona. Så jeg tenker det at hvis jeg blir smittet eller syk her, så da de tar meg til sykehus. Altså det er ikke som bare sykehus, fordi det kan komme et politi. Altså de som Nasjonal sikkerhetstjeneste. De kan komme og så bare hente meg på grunn av falske dokumenter eller noe sånt, og så jeg kan bli fengslet. Det får jeg redde for. Det har nemlig skjedd før. Det var før jeg møtte ham, i 2007. Han ble arrestert på gata fordi han ikke hadde identitetspapirer. Kirgisistan var på den tiden fremdeles et veldig ung land, preget av korrupsjon og etniske motsetninger. Det var ofte opprør og demonstrasjoner. En vanlig form for korrupsjon var å betale for å slippe fengsel. De korrupte tjenestemennene trengte likevel å ha riktig antall personer i fengselet, i tilfelle det ble kontroll. Statsløse Erlend ble fengslet for å sone en dom for tyveri i stedet for Aybek Kariyev. Familien hans hadde betalt for hans frihet. Det ble 9 harde måneder i koloni nummer 31. Det er dårligste dager i mitt liv. Det kommer Det er veldig vanskelig for Erlend å snakke om denne perioden, også med meg. Men da han var til torturutredning, fortalte han til slutt. Legen var ikke i tvil om at han har vært utsatt for langvarig, grov og fornedrende tortur. Bakgrunnen for den dårlige behandlingen var først og fremst rasisme. At han er halvt mongoler og har mongolsk etternavn. Selv om det å bo i ventehallen kan oppleves som et fengsel, vet Erlend alt for godt at et kirgisisk fengsel er mye verre. Jeg vet det vil komme en dag når det blir ferdig, og så jeg skal treffe min familie, min barn, hele familien. Den dagen skal komme. Jeg må bli sterk.
fabrikos. Hip, hip, hurra! Det er Camilla som gjør veldig god jobb. At sønnen min, Aron, vet hvem er jeg. For eksempel når vi sitter og snakker, og så de spør mamma, kan jeg få en iskrem? Så hun sier, hvorfor du spør meg? Her er pappa, spør pappa. Hvis pappa sier ja, da du kan gå og ta. Kom igjen, kom igjen! Det er Camilla sin store jobb. Hvis ikke det, da han kunne bare tenke om, ja, jeg vet du er pappa, men hva er det pappa for meg? Eller hva er det pappa? Altså når jeg spør han, hvem sin sønn du? Pappa sin sønn. Så han svarer pappa sin sønn, etterpå, og mamma sin. Og så datteren min, hun vet at hvem er pappa. Han er skikkelig tøysete. Han liker å tulle, og så liker han å reparere maskiner. Og så hver gang pappa var ute, så var jeg også ute. Så lekte jeg med naboene våre, eller så var jeg ute og sparksykler. Eller hjalp pappa. Hver dag når vi snakker, hun bare kommer og så pappa, jeg elsker deg. Og så hei pappa, og hvordan går det med deg? Og dette er t-skjorta til pappa som jeg låner. Dette er t-skjorta til pappa. Jeg husker da vi kjøpte de. Det er noen klær som lukter pappa, men jeg tror at mamma vasker alle de klærne. En sommer er snart over. Den 4. sommeren for Aron og Eliana uten pappa. Ingenting skjer i saken akkurat nå. Men i verden er koronasituasjonen blitt enda mer alvorlig, også i Kirgisistan. Så flyplassen er stengt nå på grunn av den koronatiden. Så det er absolutt ingen som går eller sitter eller gjør. Arlen må nå følges av vaktene ut av transittsonen til den eneste kafé som er åpen. Jeg har ikke noe kjøleskap for å kjøpe mat, for eksempel, for 2-3 ganger, og så sette i kjøleskapet. Så jeg må gå og kjøpe mat hver gang når jeg vil spise. Så jeg går ut 2 ganger, for eksempel. Så i de 2 ganger jeg går i kontakt med nesten 6 personer. Ja, det er risiko, men hva kan jeg gjøre? Jeg kan ikke gå alene.
Jeg kan ikke gå uten de, som følger meg. Men jeg må kjøpe litt mat for å spise, ikke sant? Politiets utlendingsenhet, vær så god. Hei, dette Katrine Reiesulmoen som ringer, og jeg ringer på vegne av Arlene Kada sin sak. Og da lurer jeg på hvem som har Etter at jeg og barna fikk opphold i Norge, har Katrine prøvd å få Arlene hjem ved familiegjenforening. Men siden han ikke har et land å søke fra, visst det umulig. Katrine prøver alle andre muligheter. Det var så langt. Da gjør ikke hun noe mer for oss å få løst saken. Da tenker jeg det i alle fall ikke noe at UNE og PU snakker sammen for oss å prøve å få løst det. Ok. Vi må ringe han advokaten. Ja. Og så må vi... Men kanskje det at... For jeg kan ikke stole. Jeg bare tenkte hvis han søker det statsborgerskap igjen, og så prøver fikk hans liv der, de sendt oss tilbake. Altså, det jeg er veldig redd for det. Ja. Arlene har fått fri rettshjelp, og advokaten vår har stevnet staten på vegne av Arlene. Han mener at alle dokumentene i saken viser at myndighetene har gjort feil, og at de er ansvarlige for at vi er kommet i denne situasjonen. Det er vanskelig å sette seg inn i hvordan det oppleves en så lang atskillelse. Sånn jeg ser det, basert på en feil også. Så det er jo en forferdelig ting de har blitt utsatt for. Denne saken er komplisert, men at det er gjort feil fra norske myndigheters side, det er det ingen tvil om. Skal vi se. Jeg er så glad jeg har den, hva det kalles, sykkelvagen der. Jeg kan handle nå så mye. For noen uker siden hadde jeg nesten mistet håpet, men nå venter vi spent på om det vil bli rettssak. Jeg har blitt skuffet så mange ganger. Jeg vet ikke om jeg orker et nytt negativt svar. Jeg lager 2 forskjellige kaffe. Det var litt luksus. Det var vanilje og sjokolade. Og så det er bare vanlig svart kaffe. Heldigvis har jeg jobben i kaféen i kirka. Jeg liker å være på jobb. Da kan jeg tenke på noe annet. Akkurat nå er det høstferie på skolen. Og Eliana har visst bruk for noe annet å tenke på hun også. Men hun bare spurte meg, mamma, kan jeg ringe deg? Vær så snill. Jeg sier ok. Fordi, ja. Og i siste vi visste at vi venter et svar som vi håpet at den blir som positivt svar. Men selvfølgelig vi inne i hjertet vi som visste at det er ikke sikkert, så vi ventet. Så jeg sjekket en mail, så jeg så at jeg fikk en mail fra advokat. Så jeg begynte å lese. Så klageren fikk en midlertidig oppholdstillatelse i Norge. Når jeg leste den, så jeg tenkte, er det meg? Er det jeg som går her i klageren? Потому что я забыла про время. Все хорошо? Да. Знаешь, что? Я хочу что-то тебе сказать. Твой папа получил ополтилатус. И вот через 2 недели, наверное, 1 неделю, 2 недели будет дома. Он тебя посмотрит.
Это слезы радости должны быть. Endelig, Alen. Åh. Det bare helt utrolig. Jeg tror det at det å få fremstilt saken kronologisk var det som var avgjørende, i tillegg til at det da hadde skjedd relativt nylig at resten av familien fikk opphold. Og så var argumentasjonen da at det er helt eksepsjonelle forhold, som at feil om man er statsløs, og at man har norske myndigheter har da endt opp med å splitte det gjør at jeg tror det kunne blitt et sjeldent og et pinlig tap for norske myndigheter i retten her. Jeg forstår ikke helt hvorfor, men nå har norske myndigheter snudd. Det som var helt umulig, ble plutselig mulig likevel. Og Arlen har fått reisedokumentene som han trenger for å komme tilbake til Norge. Etter 4 år i Kirgisistan og nesten 2 år på flyplassen, skal han endelig få klemme sin sønn for aller første gang. Nå det kommer den tid når jeg har pakket bagasje. Så håper jeg i morgen på kveldstid skal bli hjemme og så treffe hele familien min. Mamma! Ikke! Mamma! Jeg blir da pappa eller fly. Pappa skal fly! Det er Arlen. Det står Arlen. Arlen, det er pappa din da. Jeg gleder meg så mye. Jeg bare tenker, endelig. La de prøve. Skal jeg fikse? Опоздал, меня тут Андре ждет. Окей. Мне на регистрацию уже идти. Окей, созвонимся. Пока. Пока, папа. Пока, солнышко, папа уже все скоро домой. Окей, пока с Богом. Окей, ha det. Han er i Oslo. Jeg ser som du at jeg ikke noe dans med meg. Jeg ser som du For 4 år siden knuste hjertet mitt. Da jeg måtte reise fra Arlen på flyplassen i Kirgisistan. Siden den dagen har livene våre vært på pause. I dag skal vi begynne å leve igjen. Hvordan er det? Å, så bra. Det kan du puste. Det er veldig greit. Но мне надо, ну, ты там Аарон и там телевидение едет. Aaron sover, ja.
Все, смотри, как много людей. Теодор, Элла, все приехали. Все. Ну хорошо, все наши знакомые. Он, смотри, И все. Ты настоящий!